Solbakken. Atinama. Skrisset precis til Sander Svensen. Finner i vinkeln, og den stryker stolpen via etter Haugesund Bein. Nikoli passer til høyre for Samuelsen. Eskesen får med seg den. Samuelsen. Så av Krygård. Diarra. Ingen er med foran seg. Går litt i ballen ny til Samuelsen. Svensen farlig når han får ballen i akkurat dette rommet. Vel ut til Trippic. Innlegget fra Trippic. Der Svensen. Det han som får mulighetene til Viking. Svensen og Hannes og Nilsen Tangen og Salvesen og Trippic. Det blir Slatko Trippic. En berøring slipper til Patinama. Tilbake, og der Nilsen Tangen. Det spiller i stolpen. Som setter igjen til Gunnar Scholl. Her er det muligheter. Her er det muligheter. Redning på første og andre. Kommer aldri noe flagg der. Fire ganger i denne kampen. Gunnarsson med et tøft forsøk opp til Sander Svensen. Men så er det jo en gigantisk mulighet og en strålende redning hender igjen da av Gunnarsson som lar høyre. Tøtt opp Nykori, Fredriksen og Bertelsen her. Inn fra Eskesen bak i feltet. Gunnarsson med solid keeperspill. Julius Eskesen som skal slå den utover skrudd. Bak i feltet. Nykori vinner den. En rett til fanget på Gunnarsson. Så er passningen. Ikke god nok mot Solbakken. Samuelsen. Stoffer frispark. Og da kommer kampens første gule. Så sklir Kristensen i kombinert med en dårlig passning. Her kommer Trippic. Slipper mot Salvesen. Men får en blokk der av Hoismann. Nye dødball her. Slatko Trippic. Nede ved hjørneflagget. Slås inn, og der er det 1-0 for Viking. Og det er Sondre Langås som header. Det blir ledelse. Men han har aldri skåret et mål på seniornivå, Jesper. Her gjør han det. Ja, han har vært strålende i kveldens kamp. Sondre Langås har vist fram fart og kvalitet bakover i banen. Og se her da, hvordan han stiger til værs og skårer vel med hals/skuldra i den situasjonen. Han er desidert høyest i den duellen. Joe Bell, ja, den er faktisk aldri ute. Strålende av Joe Bell. Det blir også det siste som skjer i en første gang hvor Viking har vært det klart beste lag og fikk skåringen. Martin Samuelsen var inne på det i første gang, Jesper, at de var veldig, veldig sårbare på den siden. Da er det Engalina som får de siste 45 i stedet. Ja, de har sett det samme som oss. Krygård. Med den lekende lett. Legger inn, og der har Hoismann sneket seg fram. Haugesunds desidert største mulighet i matchen. Da Veskesen lurer de opp. Diarra. Kommer seg fri fra Joe Bell der. Sorry, Diarra. Og Eskesen tar med seg den. Julius Eskesen på skuddet. Og det går via etter en vikingspiller. Og at derfor ikke det skal være straffbart. En fin Haugesunds-spill som utnytter det at ikke Viking helt treffer på timingen i presset sitt. Galina. Fra Nykori. Diarra. Skal mye til å hedde i mål fra 16 meter. Går ut inn med Patrick Jasbeck. Viking har vært så god til dette hele sesongen da. Det å gjøre de rette grepene fra benken, sette inn på spillere som utgjør en forskjell. Dette har også vært... Det står faktisk jeg, Gjelvik Morten Jensen, så vi får høre hva sjefen til Viking sier. Morten Jensen, trippelbytte. Hva vurderingen er du gjør nå? Ja, vi
hørte jo før kampen at Bjørsø hadde en halvtime i seg, så nå får han den siste halvtimen også. Her bryter Adegbenro og setter fart her, Samuel Adegbenro. Og motsatt til Zlatko Trippic på 16 meter! 2-0 Viking! Adegbenro markerer seg umiddelbart, og kapteinen, han tar ansvar! Viking lykkes med nok et grep fra bekken denne sesongen, og Trippic gjør det han har gjort i hele sin karriere. Kommer litt inn fra venstre, får ball på sin høyre fot, og så bare køler ball kontrollert. Bort i det lengste hjørnet, Viking-kapteinen gjør det akkurat slik han har gjort, om ikke hundrevis, og i alle fall i nærheten av gangen før. Det så kontrollert, det så kalkulert, og det så presist rett bortenfor keeperhanskene til Egil Selvik. Og igjen, for en stall, for en bredde. Ja. Trenger en gnist nå, Haugesund. Nå tro på, den heddes inn igjen, men... I situasjonen har Gunnarsson hatt full kontroll i hele kveld. Annerledes, men da Kostin og låser jo et veldig, veldig høyt nivå når vi snakker om spisser i Eliteserien. Så vil se Haugesund et bytte, inn med 19 år gamle Veg. Tilturt av Kristensen her, innlegget over Diop. Spill også Bjørsol, Adegbenro. Fin første berøring. Drar seg innover i banen her, Samuel Adegbenro. Sødlund. Skjærer inn her, Sødlund. Tinama inn til Solbakken. Adegbenro roper. Vi gjerne har en lang ball her. Så må vi rose denne karen også, ja. Som har levert en solid og god kamp i Haugesund. Fortalte i dag sin historie om farens kreftsykdom i lokalavisa. Ikke lett å prestere under... Innvær. Solheim. Solbakken sklir. Mengalina legger den bak i feltet, tilbake, og så tar han den Gunnarsson. Det bra keeperspill. Så en smell på baksida av låret. Viking som roter det til eget felt. Gunnarsson med en strålende redning. På målsen til både stolpe og nett i det han får slått mot den ballen. Tøft og godt keeperspill. Mot en tomålsledelse med 2 minutter igjen å spille her. Og der! Kunne hoppet blitt tent for Haugesund, men Diarra. Jaspek. Krygård. Engalina skyter. Patrick Jaspek blokkerer forsøket, og da det over i Haugesund. Zlatko Trippic med målgivende og scoring. Viking, det klart beste laget, Jesper. Viking og Morten Jensen med ens.